God ettermiddag. Det meldes om stor uro i byen Tårnby. En by som kjent for tre folkegrupper, nemlig de røde, de grønne og de blå. Det har lenge vært konflikter mellom disse gruppene, og i dag tok det en dramatisk vending. Det i dag 50 år siden de røde kom til makten i Tårnby og innførte demokrati. Dette skulle markeres, men festen utviklet seg til et masseslagsmål, og det meldes om et stort antall skadde personer. Julie Berg, velkommen. Takk. Du er spesialist på innenrikspolitikk i Tårnby, og også historiker, og har spesialkunnskaper om dette området. Hva var det som skjedde i dag? I dag skulle altså Tårnby markere at det er 50 år siden at de røde kom til makten i byen. Det røde tårnet, der hvor myndighetene holder til, det var det naturlige samlingspunktet for feiringen. Da de røde festdeltakerne ankommer området, så møter de en stor gjeng med tydelig opphisset blå demonstranter, som har stilt seg opp rundt det røde tårnet og lenket seg sammen. Og de har med seg blå maling, som de kaster utover det røde tårnet, fordi de ønsker å protestere og demonstrere sin motstand mot det røde styret. Så kommer grønne aktivister og slår seg sammen med de blå demonstrantene, fordi de også er sterke motstandere av det røde styret. Ja, meldinger vi har fått inn tyder på at grønne grep til vold. Stemmer det? Ja, nå er jo ikke dette bekreftet. Det er viktig å si. Men ifølge opplysninger som vi har fra noen av de røde borgerne, så var det enkelte grønne som hadde med seg steiner, flasker og brennbare gjenstander. Og da de røde sa imot, så utviklet det seg til en konflikt som faktisk kom helt ut av kontroll. Men de var også utkalt politistyrker for å passe på. Hvordan forholdt de seg til dette sammenstøtet? Ja, politiet hadde jo helt klart sine utfordringer, og de fikk jo også forsterkninger. Men innen de fikk kontroll på situasjonen, så hadde dessverre 150 mennesker kommet til skade. Ja, Berget, jeg får inn meldinger her nå om at 48 personer ligger kritisk skadd på sykehuset, men 100 personer kom fra det med lettere skader. Men Berg, hvis du skal forklare denne konflikten, hvorfor demonstrerte de grønne og for så vidt også de blå i dag? De røde kom til makten, ikke sant, for 50 år siden, etter 500 års diktatur med de grønne. Så hva er det de er så misfornøyde med? Ja, for å forstå denne konflikten så må vi nok gå tilbake i historien. Det har seg slik at den blå befolkningen, de har bebodd Tårnby og området rundt i ca. 20 000 år. Så de må sies å være rettmessige grunneiere. Men problemet er at de aldri etablerte et reelt politisk styre, hverken innenrikspolitisk eller utenrikspolitisk. De røde kommer til byen for ca. 1000 år siden, og de utnytter jorda etter beste evne. Så kommer altså de grønne, altså sist. De kommer som et handelsfolk i 1516, og de gjør byen om til et blomstrende handelssentrum, som gir store inntekter, og som også gir en veldig velfungerende infrastruktur. De sitter med makten i 500 år. Så, for 50 år siden, så kommer de røde til makten, og de etablerer et demokrati. Men mange vil påstå at dette demokratiet, det er ikke et reelt folkestyre, fordi mange blå og mange grønne ikke har stemmerett. Og dette er på grunn av den helt spesielle stemmelovgivningen. Og det er dette som er bakgrunnen for denne konflikten. De blå og de grønne, de opplever ikke at de er en del av det politisk-demokratiske styret. Og de føler seg systematisk undertrykket. Men med en så kompleks historie og en såpass vanskelig situasjon, ser du noen mulighet for at det kan ende med en løsning i nær fremtid? Ja, nei, det er veldig vanskelig å spå, det må jeg si. Det er jo et veldig splittet folk. Men på den andre side, hverken de blå, de røde eller de grønne vil jo tjene på en borgerkrig. Men enkelte frykter nå at denne situasjonen kan eskalere og utarte seg til en forferdelig, brutal hendelse, med alle de grusomme konsekvenser det kan få for hele befolkningen. Ja, dette blir veldig spennende å følge med på. Og så gjenstår det å se da om Tårnbys befolkning klarer å sette seg rundt forhandlingsbordet og bli enige. Vi kommer til å følge med utover kvelden og kommer med oppdateringer.
Enn så lenge, takk for at du ville komme, Julie Berg, og fortsatt god ettermiddag.